Prisen er 360 000. Du forventer å bruke 360 timer, det vil si en timepris på 1000. Hvordan gjør du dette da? Jo, det du gjør er at du bruker erfaringsmateriale fra tilsvarende rapporter, og du har pålitelig estimat på antall timer som kan medgå, og da inntektsfører du her utførte timer fortløpende. Så jobber du 60 timer på prosjektet en måned, så fakturerer du, eller i hvert fall inntektsfører 60. Du skal vel egentlig bare fakturere når du er ferdig da. Men da inntektsfører du underveis for de timene du har gjort. Du vet at du kommer ut sånn cirka med 1000 kroner time, kommer til å bruke cirka antall timer, og så inntektsfører etter hvert etter beste emne og beste estimat, og så viser det seg til slutt at du har brukt 380 timer. Vel, da får du ikke utbetalt for de siste 20, men du må bare avslutte faktureringen på 360 000. Så da blir det en liten sånn bom siste perioden kanskje. Dette er i motsetning hvis du på en måte har en fast, en mer sånn beredskapsavtale, hvor du skal få 300 000 for å være beredskap i 12 måneder, vel, så inntektsfører de 300 000 over 12 måneder. Men her er det på en måte at antall timer du jobber på oppdraget vil gå litt opp og ned, og da fakturerer du i henhold til antall utførte timer løpende. Ja, så har du en spesielle tilfelle hvor du inntektsfører ved suksess. Altså for eksempel en eiendomsmegler. Han kan jo ha en fastpris på 1000 kroner per time opp til 50 timer. Men så får han ikke mer enn 50 000. Men da inntektsfører han etter hvert som han jobber den 50 timene. Men hvis han har en sånn success fee, altså sånn som advokat av og til har, så på en måte du får avhengig av utfallet. Advokat er veldig i utlandet, eller i USA, men er det tillatt i Norge? Jeg tror ikke det er tillatt i Norge med suksess. Jeg tror ikke. Revisor er i hvert fall ikke lov til. Suksessfi, 1% av salgsum dersom salg. Da må det inntektsføres når megler har solgt eiendommen, altså når suksessen, kriteriet er oppnådd. Jeg vet andre også som husker jeg var borte en gang et konsulentselskap som forhandlet en innmari stor sak. Avtale, men, og den ble, endelig avtale ble inngått i januar, og da kunne de, måtte de vente med inntektsføre til januar, for det var helt uvisst om det her kom i stand eller ikke, og når de fikk det her, så var det plutselig et honorar på flere millioner, men da måtte de vente til det var helt sikkert, for det var så usikkert om de avtalen kom til å bli signert. Så ville det selvsagt være fristende å ta en notopplysning, eller skrive i årsregnskapet eller årsberetninga, at vi har jobbet med noe som kan bli medføre suksess og honorar, men det kunne vi da selvsagt ikke gjøre av hensyn til taushetsplikten. Men det som de kunne gjøre, hvis på en måte det, avtalen ble inngått 20. januar, og du skulle avlegge årsberetning i februar, så kan du da informere om at selskapet har hatt en inntekt på begynnelse med et salg, i januar i år på 6 millioner eller noe sånt. Da kan du informere om det uten å si noe nærmere om det, men at du har hatt en inntekt år etterpå som har skjedd i mellomtiden. Det kan du gjøre. Vi skal komme tilbake til dette med når du kan inntektsføre og ikke, og når du skal kostnadsføre og ikke, for det har med betinget utfall å gjøre. Det er en sånn egen standard som vi skal se på nå etterpå. Ok. Salgsavtaler med flere elementer, ja. Dette er det samme som vi egentlig hadde i forbindelse med vi tok jo Kia i sted, og her kommer et helt likt eksempel med Kia. Helt likt eksempel. Sant? I noen situasjoner, og det er punkt 7.1.1.2 da, i NRS 8, som er en annen standard, den skal ikke gå inn på riktig enda, men i hvert fall i punkt 2.1 så står det at i noen situasjoner så er det rimelig å dele en ytelse i flere deler, for eksempel ved en serviceavtale hvor kjøper forplikter seg til å betale for tjenestene i en gitt periode, uavhengig om kjøper faktisk benytter seg av tjenesten eller ikke. I så fall vil fremtidig forventet leveranser ha et felles transaksjonspunkt, mens inntekter opptjenes og resultatføres løpende. Det var det vi nevnte med bilen i sted. Jeg har et tilsvarende eksempel her. Eller det var den maskinen de har solgt her da, for 10 millioner. Og så salgsprisen dekker også service de tre neste årene, og samlet gjenværende kostnad for denne servicen er 500 000. Det er kostnaden. Men salgsverdien for den servicen, altså salgsprisen for den servicen er 800 000.
Påløpte kostnader for de solgte maskinene er 6 millioner, det vil si en varekostnad på 6 millioner. Med utgangspunkt i grunnleggende regnskapsprinsipp skal du drøfte riktig regnskapsmessig behandling av serviceavtalene. Altså akkurat samme som med Kia i stad. Det du gjør da, det er, ja, hvis du følger opptjeningsprinsippet, paragraf 4.1 i regnskapsloven, så medfører, kan du bare lese det som står her, så medfører det følgende. Inntekter som vedrører servicen er oppgaveteksten anslått til 8 millioner. Salgsinntektene er foreløpig regnskapsbasis, må dermed reduseres med, eller 800.000, må reduseres med 800.000. Det som skjer er altså at du kan ikke inntektsføre hele beløpet på 10.000. Du må holde tilbake 800.000, altså salgsverdien av serviceavtalen, sånn som vi gjorde i stad, og da får du en, i balansen en uopptjent inntekt som vi også var borte i stad. Og det gjør jo at egenkapitalen blir 800 lavere. Sånn, for du holder tilbake den delen av salgsinntekten som gjelder servicen. Små foretak, de kan i stedet bare avsette kostnaden. De kan ta hele inntekten, men så avsetter de bare for påløpte kostnader knyttet til servicen. Så det de gjør i stedet da, det er bare avsett kostnaden på 500.000, og det reduserer jo resultatet, årsresultatet, kun med 500 i stedet for 800. Så store foretak, de skal altså redusere salgsinntektene til salgsverdien av tjenesten, 800.000. Små foretak kan ta inntektsføre alt sammen, men må avsette for påløpte kostnader som påløper i forbindelse med garantiarbeid eller service eller garantiarbeid. Her henvises det til post i MRS 8. Det skal vi se litt nærmere på når vi skal gå gjennom det her, de henvisningene. Vi har en egen standard for små foretak, og akkurat den regelen der framkommer da av et punkt der som vi skal komme tilbake til. Når det gjelder, hvis vi tenker oss nå at det var beregnet 500.000 i servicekostnader de neste 5 årene, og da bare kostnadsfører du etter hvert som du, altså du bare reduserer avsetninga etter hvert som de kostnadene påløper. Så hvis det var 160.000 første året, så reduserer du avsetninga med 160 fra 500 med 160 til 360, og så reduserer du ytterligere året etterpå med de kostnadene faktisk har hatt. Og så viser det slutt at du kanskje har hatt 5.000 mindre enn det du har avsatt, altså totale kostnader blir 495 i stedet for 500.000. Vel, de 5.000 da, de reduserer kostnadene siste året. For det gjør jo et best mulig estimat, og så viser det at du bommer litt. Det er ofte at du tar det estimatbommen og korrigerer resultatet det siste året med. Sånn, så da, ok, vi hadde satt av 5.000 for mye, da medfører det at når du avslutter hele, altså serviceperioden har gått ut etter 3 år, så inntektsfører du det du ikke har brukt, for å si det sånn. Det er en vanlig måte å gjøre det på. Så kommer dette, den siste regelen er gjeldt kun for små foretak, ja. Vi skal komme tilbake til referansen når vi skal gå inn på en NRS 8. Store foretak reduserer salgssummen, små foretak kan ta hele salgssummen, men avsette for garantikostnader. Så vet dere om at i en del tilfeller, så vet dere også spurt etter referanser når det gjelder dette med inntektsføring av utbytte, altså for mottaker. Altså hvis vi tenker oss Mor AS har en andel i et selskap som heter Datter, 60% andel, eller la oss si 80% andel da. Og så har den også, la oss si, en andel i et annet selskap som heter TS AS, tilknyttet selskap AS, hvor den har 40%. Og så tenker vi oss nå da, vi er jo slutten av 2014, så tenker vi oss at nå i 2014 så ligger det an til et utbytte her på 1 million, og vi vil jo da motta 800 av dem. Og så tenker vi også at det andre selskapet her, TS, går også godt, ligger han også til et utbytte med 1 million her, og vil jo da motta vår andel på 400.000. Dette er liksom tallene vi nå regner med kommer ut ved utgangen av 2014.
Spørsmålet jo da, kan vi inntektsføre det her i 2014? Eller må vi vente til 2015 til det blir utbetalt? For det blir utbetalt i løpet av første halvår neste år. Eller etter generalforsamlingen på vårparten en gang. Spørsmålet opptjeningsår. Jeg vet dere, vi har jo vært borte i en del tilfeller før, så har dere spurt etter referansene, og så sagt at det skal vi komme tilbake til, og det dit vi kommet nå. Dere skal senere komme tilbake til IFRS, altså den internasjonale regnskapsreglene, den skal vi ha siste gangen. Det er heit at vi skal gå gjennom tre standarder der. IFRS, de helt klinkende klar. De sier at utbytte regnskapsføres på vedtakstidspunktet, både for giver og mottaker. Det vil si når det vedtas i styremøtet året etterpå. Altså det er opptjent utbytte, sier de. Det er ingen rettighet ved årsskiftet. Du må vente til vedtakstidspunktet, både når det gjelder giver og mottaker. Så du må vente til egentlig utbetalingsåret. Ofte er jo det kort tidspunkt mellom tid mellom vedtakstidspunkt og utbetalingstidspunkt. Men de er klinkende klar, må bare vente til 2015 for begge de to selskapene der. NRS 3, punkt 5, de sier at vedtakstidspunkt er dato for styresbehandlingen. Det er norsk regel. Og så har vi NRS veiledning. Kan dere se der på punkt 7.10.1, der jeg satt 15.25, mest for min egen del. Ser dere der? Der står det enkelte, side 15.25 altså, der står det enkelte transaksjoner mellom eier og foretak. Og så står det utbytte, regnskapsføring hos eier ved bruk av kostmetoden. Altså da tenkes det at du har brukt kostmetoden, du verdsatt aksjene til kostpris, og så står det da nederst på side 525 generelt om periodisering, og så står det deretter øverst på side 1526 periodisering i konsernforhold, og så står det neste periodisering ved investering i tilknyttet selskap og i felleskontrollert virksomhet. Da har vi jo svaret på det. Der ligger egentlig svaret på de problemstillingene jeg stiller opp her. Sant? Og konsernforhold, der står det, ja, nå tror jeg har det her, så jeg trenger ikke å lese det derfra. Sant? Et sentralt spørsmål ved regnskapsføring av utbytte er om utbytte kan anses som opptjent for mottaker allerede i 2014, opptjeningsåret, eller først når vedtak om utbytte er fattet. Og da har vi den første punktet som jeg nettopp nevnte på side 1526, konsern. Da har du på et konsern på en måte har du full kontroll. Du vet at det utbytte kan du styre. Du har flertall i selskapet. Du kan påvirke utbytte. Sjelden usikkerhet. Du kan inntektsføre i 2014. Det vil si, her kan vi ta utbytte i 2014. For det et konsernforhold. Når det gjelder tilknyttet selskap, henviser til NRSF investering i tilknyttet selskap. Den skal vi også komme tilbake til. Det står at, og det står også her da, i teksten på side 1626, der står det at utbytte fra TS eller FKV, hva er FKV for noe? Felleskontrollert virksomhet, som regnskapsføres etter kostmetoden, kan inntektsføres i det regnskapsåret som er utbyttet er foreslått av avsetningsåret, forutsatt at det er betydelig sannsynlighetsovervekt for slik utdeling. Så det er betingelsen. Så hvis det er sannsynlighetsovervekt, hvis sannsynlighetsovervekt, da kan du ta det 400 000 inntektsføres i 2014, altså opptjeningsåret. Med betydelig sannsynlighetsovervekt menes i henhold til NRS 13 et sannsynlighetsintervall mellom 70% og 90%. Med andre ord, en innmari høy terskel for å inntektsføre. Vi skal senere komme inn på en NRS 13 når det gjelder betinget utvalg og så videre. Vi skal få starta litt på denne gang. Litt strengt her. Så kommer det her. Sannsynlighetsvekt på hvilket tidspunkt? Det må foreligge på balansdagen 31.12. Vedtatt og kjent er ikke tilstrekkelig. Skal vi slå av mikrofonen litt, så skal jeg komme med en innrømmelse. Nei, jeg har vært tilfellet der jeg har suttet og, altså,
det har vært tilfeller der jeg har suttet og ventet på regnskap. La oss si at de har hatt en andel i et tilknyttet selskap, så har jeg suttet og ventet på regnskapet til det tilknyttet selskapet, og da får jeg også vite hvor stort utbytte blir, og så har jeg inntektsført i eieren sitt regnskap. Men det klart at altså jeg har suttet og ventet på å få det ferdig, sant? For da har jeg jo tallet, og jeg vet at det har skjedd. Det er fortsatt ikke noe hva heter det, tilstrekkelig forutsetning, at jeg vet at det har kjent, ikke tilstrekkelig. Men du kan jo si i det tilfellet der, så var det også en overveiende sannsynlighet på balansedagen at det kom til å bli utbytte, da. Skjønner dere? Slik at vanligvis, altså, altså vanligvis så vil jo vedtatt og kjent også være medføre at det på balansedagen var tilstrekkelig sannsynlighetsovervekt, skjønner dere? Men det er faktisk ikke tilstrekkelig. For det kan jo også ha vært at det skjedde ting etterpå som gjorde at det ble utbytte, selv om det var egentlig usikker på balansedagen. Men ofte vil det være en sammenheng, men det er ikke garantert at noen sammenheng. Men i tilfellet mitt da, som vi kan redde med under, så var jo nok, altså eierforholdet og sånn, gjorde at på tidspunktet for per 31.12. så var det ganske stor sannsynlighet for her kom det til å bli utbytte. Det var også andre, for du kan si at de andre eierne i det tilknyttet selskapet var så samkjørte at de visste at her ble det utbytte. Men det er innmari greit da også å vente til at de vet at da, for da vet du jo nøyaktig hva det blir. Men det er oppgaven nemlig som går akkurat på den nyansen der. Skal vi se på den? Men da skjønner dere referansen her. Skal vi se på oppgaven? Det var 2011 i høsten. Det var Sales Holding som hadde et lite foretak som har to aksjeposter. 90% av aksjen i sportsprodusenten, det vil si at det er et datterselskap. Og den er grei, sant? 90% datterselskap, yes, vi kan inntektsføre. Men så var det andre, 25% av aksjene i Storgata, ASA. Og så står det litt om prosessen bak her, da, som gjør på en måte at her var det ikke sannsynlighetsovervekt på nyttårsaften. Sportsprodusenten er grei, utbytte 31.12, foreslått styr i mars 2014, og vedtas i generalforsamlingen april 2014. Så den er grei, sant? Og det er 90% eid, så der har vi full kontroll. Men så var dette Storgata 30. Utbytte på 31.12 er på 300 000, foreslås avsatt på et stormfylt styremøte i 20. januar, og vedtas i en minst like stormfylt generalforsamling 3.2.2000, altså 3. februar. Og her bruker jeg ordlyden som står i oppgaven. Og poenget de prøver å komme fram i oppgaven her, det er jo på en måte at det var ikke noe sannsynlighetsovervekt, for når det er et stormfylt møte, så vet du ikke utfallet av møtet, vanligvis da. Så selv om det ble vedtatt etterpå, så visste ingenting om det kom til å bli utbytte eller ikke nyttårsaften, og dermed så var det ikke sannsynlighetsovervekt, og dermed så skulle det ikke inntektsføres i opptjeningsåret. Vurdere og konkludere for hvilket år mottatt utbytte skal inntektsføres i henhold til god regnskapsskikk. Og da har vi vel egentlig svart på det. Sportsprodusenten er datterselskap, kan da inntektsføre, ha kontroll og sånn. Storgata er at oppgaveteksten er tilknyttet selskap. Ut fra opptaksteksten kan det ikke si ut at det per balansedagen er betydelig sannsynlighetsovervekt. Mottatt utbytte skal derfor ikke bokføres inntekt. Ellers så har jo små foretak, de kan uansett velge om de vil inntektsføre eller ikke. Altså selv om de kan gjøre det, så kan de la være å gjøre det. Svært mange små foretak velger å inntektsføre utbytte ved utbetaling, altså ved året mottas. Det var det vanligste egentlig. Men de har valgmuligheten til å ta det ved opptjeningsåret. Ja, da fikk dere litt om dette med utbytte, hvor det står. Så det står da mye regulert i, spesielt på side 1526 øverst der. Så det innmari greit også, for det står konsernselskap for seg, og så står det TS for et eget kapittel. Så der har dere referansen der. Ja, skal vi fortsette litt, men denne gangen i blå farge. Vi kan jo foregripe litt da. Altså,
dere har jo, hvis dere ser, jeg har jo nevnt for dere før at vi, dere har en del plasser hvor dere har en god oversikt over de standardene vi har. Det gjelder jo blant annet på side 1147. Der har dere en oversikt, og så har dere jo også lenger frem da, også i innholdsfortegnelsen til selve boka. Og så har dere også en oversikt på side 1133. Det er også oversikt over alle de rengsa standardene vi har. Og andre standarder, for å si, andre høringsutkast og så videre. Og uttalelser. Og det vi skal se på nå, i den biten her, det er altså jeg samlet opp fire forskjellige sånne standarder, som vi skal gå gjennom og nevne. Og det er da NRS3, som heter hendelser etter brannsdagen. Det har jo vi vært borte allerede faktisk, knyttet til en sånn aksjeoppgave. Og så er dette med usikre forpliktelser og betinget eiendeler. Altså forpliktelser. Vi har en usikker forpliktelse, som vi ikke vet om kommer eller ikke. Og så kan vi av og til ha en betinget eiendel. Hva kan en betinget eiendel være? Jo, det kan for eksempel være at vi er en rettssak. Vi har gått i erstatningssøksmål mot en kunde eller noe sånt. Og hvis vi vinner fram, så kan det hende at vi får 1 million i erstatning eller noe sånt. Eller en leverandør eller noe sånt. En erstatning. Sant? Det er betinget utfall. Vi vet ikke om det her, hva som kommer til å skje. Og tilsvarende så kan jo den usikre forpliktelse være også knyttet til en rettssak. Det er en pågående rettssak, men vi er den saksøkte. Så kan jo hende at vi... Vi vet jo ikke om den forpliktelse, om det kommer eller ikke, men det er en usikkerhet. Tror dere at det er symmetri mellom forpliktelser og eiendeler? Hvis dere kjenner norske regnskapslover? Nei, vi kan si at det er mye strengere krav til kostnadsføring av en forpliktelse, mens det skal mye mer til for at du stort sett en betinget eiendel, den inntektsfører du ikke før den foreligger, men du tar den med i note. Så du kan si når det gjelder kostnader, så skal du på en måte være innmari streng og ta, hvis du har estimat og alt sånt, så skal du ta kostnaden, men inntekten skal du bare stort sett informere om i note. Så det er en usymmetri, og det er jo samsvar med forsiktighetsprinsippet i lova. Så det var vel ikke overraskende at det er usymmetri der. Detaljene tar vi senere. Hendelser etter brannsaken. Ja, hvis dere ser på en standard nummer 3, så er det ikke mange sider på den. Det er jo trøst av deres, da. Ja, den er på tre sider, nesten. Og det er også en del eksempel nevnt, da, som vi skal se litt på. Der skiller vi mellom hendelser med regnskapsmessig konsekvens og hendelser uten regnskapsmessig konsekvens. Her også står det en del... om dette med utbytte. Hendelser med regnskapsmessig konsekvens, altså på en måte som vi tar hensyn til. Det står i punkt 7 i standarden. Det som er standarden kalles hendelser etter balansdagen med regnskapsmessig konsekvens skal være innarbeid i regnskapet som gjelder perioden fram til balansdagen. Og så står det da i punkt 8 en del eksempel. Så hvis dere ser på side 1160 i revisors håndbok, der står det at det som i det følgende gis eksempel på hendelse etter balansdagen med regnskapsmessig konsekvens, som kan medføre at foretaket må korrigere regnskapsførte beløp eller regnskapsføre poster som tidligere ikke var regnskapsført. A. Det faller dom eller kjennelse i en rettssak etter balansdagen, hvor det stadfester at foretaket hadde en forpliktelse på balansdagen. Sånn, slik at hvis på en måte rettssaken da avgjøres i februar, regnskapet avlegges i mars, så skal det ha regnskapsmessig konsekvens. For du kan si rettssaken, eller du kan si det vi hadde gjort som medførte en rettssak, det eksisterte på balansdagen. Og poenget er at når rettssaken da kommer, så får vi jo ny informasjon om det som eksisterte på balansdagen. Så rettssaken, synden vår var på en måte begått ved balansdagen, og så trodde vi kanskje at vi kom til å få et erstatningssøksmål på 800 000, og så viser at dommen er falt, vi får et krav, erstatningskrav på 1 million. Da er det på en måte et ny opplysning, et forhold som eksisterte på balansdagen. Rettssaken var kanskje kjent at ville komme opp, og så får vi en ny informasjon om at vi tappte, og vi får beløpet. Og da må vi innarbeide det. Det er en hendelse etter balansdagen,
om forhold som eksisterte på balanse, på balansetidspunktet. Og så B, det mottas informasjon om etter balansdagen som indikerer at en del har vært overvurdert, for eksempel ved en kundes konkurs. Eller det kan være salg av lagervare etter balansdagen kan sannsynliggjøres for virkelig verdi på balansdagen. Altså alt det her kan gi informasjon. Det klart at hvis, den, hvis vi har en kundefordring på en kunde på 100 på 100 000 som var usikker, og så går kunden konkurs, vel, så vet vi at den kunne, det, altså du kan si grunnlaget for konkursen forelå jo allerede nyttårsaften, men nå har vi fått bekreftet at den gikk konkurs, og da skal det innarbeides. Ja, det står altså tre andre eksempler da, så hvis dere får det her, så vet dere at her har dere eksempelsamling på den type. Dere får bare se på de øvrige eksemplene. Ja, det hendelsen, handlingen som utløser regnskapsføring, og dato for denne som avgjør. En brand startet 15.12. Det klart at da har den regnskapsmessig konsekvens. Den skjedde før nyttår. Brandruinene var der nyttårsaften, for å si det sånn. Og da har jo det regnskapsmessig konsekvens. Hvis det er kran velta 10.2., altså 10. februar året etterpå, så har det ikke regnskapsmessig konsekvens. For det skjedde jo ikke i fjor. Det er ingen regnskapsmessig konsekvens, men det er klart at hvis dette her medførte for eksempel et kjempetap på oss, så er det noe som vi bør informere om i note og i årsberetninga. For det hender seg etter balansdagen, så bør vi med inn i, og i årsberetninga. Kjenner dere til årsberetninga, sant? Hørt om henne? Ja. Jeg kan godt vise dere en sånn minimumsårsberetning. Det er ikke mye som står der, altså. Den er på en halv side. Men det er klart du har jo likevel ansvar til å informere dersom noe sånt skulle skje. Men poenget er at dette er noe som skjedde etter balansdagen. Så har du uten regnskapsmessig konsekvens. Det som i denne standarden kalles hendelser etter balansdagen uten regnskapsmessig konsekvens, skal ikke være innarbeidet i regnskapet som gjelder perioden fram til balansdagen. Og der har dere da en del eksempel i punkt 10. For eksempel fall i markedsverdien på investeringer mellom balansdagen og tidspunktet for vedtak om framleggelse av regnskapet. Fall i markedsverdien må normalt ikke være relevant i forhold til ved investeringer på balansdagen, men reflekterer omstendigheter som har funnet sted etter balansdagen. Skal vi ta et lite eksempel på, ganske snart. Og det eksempelet har vi her, og det har vi hatt før også. Altså det er en som, det var en aksjeinvestering, som var anskaffet for 750 000, og så må man nedskrive på grunn av børsverdi 31.12. til 650, men så viser det at de aksjene har gått opp igjen på året etterpå, da er ikke det noe argument for å la være å nedskrive. Du må nedskrive likevel, fordi at man antar at aksjemarkedet fungerer effektivt, slik at all informasjon som er i markedet er reflektert i børskursen på et hvert tidspunkt, og det at den da går opp etterpå, det skyldes da forhold som har oppstått etter balansdagen. Så du kan ikke drive og korrigere for det. Men det er klart at hvis det har vært en positiv kursutvikling, så kan du selvsagt ta det med en note eventuelt i årsberetningen. Så har du en NRS 13. Før så var det her i en standard, nå er det delt i to standarder. Da har du usikre forpliktelser og betinget eiendeler. Ja, og der har du sannsynlighetsbegrepet de opererer med, og de altså, hvis dere nå får dette her til eksamen, så legg merke til ordlyden som da er brukt knyttet til et moment, for det vil da, står det for eksempel så godt som sikkert, vel, så er det 100%, for dette er begrepet som er brukt i standarden her, den finner dere jo på side 1272, ja. Ja, den er på litt flere sider da. Men, ikke sånn, men det er mye sånn utfyllende eksempel og sånn. Men det her har i hvert fall sannsynlighetsdefinisjonene til standarden. Og så står det her først da, usikre forpliktelser som skal regnskapsføres.
hvis du har sannsynlighetsovervekt for at vil komme, og at du samtidig har pålitelig anslag, altså kan beregne det her, så skal det regnskapsføres. Og da står det sannsynlighetsovervekt da. Hva det for noe? Jo, det fra 50 oppover. Sånn, sannsynlighetsovervekt 50-70, betydelig 70-90, rimelig, sikkert, og så går så godt som sikkert. Så det fra 50-70, hvis det mer sannsynlig enn usannsynlig, for å si det sånn, så, og du har god estimat, så skal du regnskapsføre. Hvis det sannsynlighetsovervekt for at det ikke vil komme, det vil si hvis det under 50% at det her kommer til å skje, så regnskapsfører du ikke, men du skal ha notopplysning. For dette er såpass vesentlig å informere om, at da skal du ha notopplysning likevel. Også hvis det ikke er mulig å gi gode estimat. For du kan jo si noe likevel at dette er usikkert og alt sånt, men du sier noe om det, men du kommer ikke med noe tall. Så selv om du ikke har tall, men og det er en sannsynlighetsovervekt for at det vil komme, så skal du likevel informere om din note. Ja. Altså for eksempel at det, okay, det er sannsynlig at det kommer til å tape en rettssak. Du informerer at selskapet er en rettssak. Jeg lager selv sånn, noter på det. Og til og med vil revisor ofte ta en såkalt presisering i sin revisjonsberetning om at selskapet er en rettssak, og det, men det er usikkerhet hva som kommer ut av det. Og da skal du, og du, men du aner ikke hva erstatningskravet blir på i kroner, men du skal likevel da gi noteopplysning. Ja, så er det dette med måling og oppgjørsfeil. Jeg bare nevner, det er et eksempel i punkt 4.3 i standarden. Hvis du har en skjev sannsynlighetsfordeling da, at du kan si at du har innmari stor sannsynlighet for en liten kostnad, men det er også en liten sannsynlighet for at det blir en innmari stor kostnad knyttet til en rettssak for eksempel, så har du da en forventningsverdi. Husker dere noe statistikk nok til å huske hvordan dere beregner en forventningsverdi? Ja. Jo, da tar du 0,45 ganger med 50 og 0,4 ganger 1 og så videre. Og da får, hvis du gjør det, så får du en forventningsverdi på 582, 500.000. Altså du tar hver enkelt prosentsats og ganger med utfallet. Mest sannsynlig utfall, her er en liten feil. Hva er det mest sannsynlige utfallet her? Det er ikke 5.000 i hvert fall. 50.000. Sant? Det mest sannsynlige er 50.000. Hva er sannsynligheten på at sannsynlig på mer enn 50%? Ja, vi ser her. Sannsynlig på mer enn 50%, ja. Her, den ligger jo her da, mellom... hvis vi tar med begge de her to, så er vi oppe i 85%. Og det blir da 100.000. Hva gjør du i dette tilfellet her da? Jeg tror ikke har vært gitt oppgave til deg. Det er litt sånn søk da, men jeg tar det bare med. For i og med at det står i oppgaven, eller i teksten der. Ja, hva sier boka, eller NRS-en? Ja, det står at dersom sannsynlighetsfordelingen er skjev, vil forventningsverdi ofte være lite egnet som estimat. Sannsynlighetsfordelingen kan for eksempel være sånn vi akkurat vist her. Den matematiske forventningsverdien kan være uegnet. En bedre estimat kan være 50 000 kroner, som er det mest sannsynlige. Et annet eksamenestimat er 100 000, som i dette tilfellet er den laveste verdien, som dekker en sannsynlighet på mer enn 50%. Altså da vi på en måte tipper over 50%. Vi ser at hvis vi ligger innenfor 100 000, altså det er 85% sannsynlighet for at feilen blir, eller at erstatningen blir 100 000 eller mindre. Sånn, da har vi alle det, gjennom de to laveste, dekket inn 85%. På en enkeltstående forpliktelse med binært utfall, ja. Binært, altså enten ellers, vil det ofte mest sannsynlige utfall være beste estimat. Binær funksjon også. Og enten rettsak eller ikke. Betinget eiendeler. Mulig rett til økonomiske ressurser på fremtidig tidspunkt. For eksempel krav i forbindelse med rettssak, erstatning eller ikke.
Hvis det er sannsynlighetsovervekt, så har du noteopplysning. Dersom offentliggjøring kan skade foretakets stilling, kan noteopplysning begrenses. Altså hvis det på en måte er fortrolig informasjon som heldigvis ikke skal lekke ut. Betinget eiendel er ikke samme som en eiendel med usikkert estimat. Usikkert estimat er noe annet. Altså vi vet hva en eiendel i varelager for eksempel er verdt, eller estimat på den, så er det noe annet enn en betinget utfall. Eller betinget eiendel. En betinget av en hendelse. For eksempel en rettsak. Men der er som sagt, altså, selv om det, du har sannsynlighetsovervekt, så skal du ikke inntektsføre, men du skal kun komme nota. Der er det en symmetri, usymmetrien da. Ikke symmetri. Du er forsiktig når det gjelder kostnader, og du er forsiktig med å kostnadsføre dem, og du er forsiktig når det gjelder inntekt, da, ved å la være å inntektsføre dem. Du tar det kun som noteopplysning, og så venter du med å inntektsføre til rettssak, eller til på en måte det usikre blitt sikkert, for å si det sånn. Der har du det. Grunnen, jeg nevnte jo det også, det er samsvar med forsikringsprinsippet i lova. Urealisert tap skal resultatføres. Ja, jeg har tatt med et eksempel her da. Bilsalg ble stiftet i begynnelsen av 2066 og hadde et salg på 10 millioner i løpet av nye biler i løpet av stiftsåret. Selskapet har ett års garantiansvar ved salg. Det vil si at ett år etter salget så er jo all garanti borte, ute. Det var ingen bokførte garantikostnader i 2066, altså i oppstartsåret. Og i 2067 var salget av nybiler 12 millioner økt litt da. Kostnader for utført garantiarbeid i 2067, som ble innkjøpt fra og utført av en ekstern leverandør, tenker vi oss da, outsourcer, var 175 000, og av dette vedrørte 125 000 2006-salget, men resten da gjaldt 2067. Vis behandling av garantikostnadene i bil for 2066 og 67. Vel, poenget da er jo at ved utgangen av X7 så har vi gjort, er vi ferdig med all garanti for X6-salget. For de har jo bare ett års garanti. Og derfor blir regnskapsføringen for sånn. For 2066 så gjør du jo en avsetning for garanti på 2% av 10 millioner, 200 000. I 2067 så må du da, så får du to element. Det er jo garantikostnaden for salget i 2067, og så er det jo eventuelt estimatbom for 2066-salget. Og i 2066 så hadde vi avsatt 200 000, og så ble jo virkelig garantikostnader kun 125. Så vi hadde jo egentlig da avsatt 75 for mye. For at nå vet vi at det kommer ikke mer garantikrav på 2066-salget. Og dermed så når det er flere måter å gjøre dette her på, så får vi da en reduksjon i garantikostnadene for året etterpå. Og det ser du på en måte her. På slutten av året foretas en ny avsetning på 240 000, men av disse er det allerede utført 50 000, slik at nødvendig avsetning blir bare på 190, 240 minus 50. Fra før står det 200, slik at nødvendig korreksjon blir bare en reduksjon faktisk da med 10. Og det kan vi forklare ved at bokførte garantikostnader for 2067 vil etter en korreksjon vi har gjort her være 240, og korrigert for lite avsatt året før på 75, så vi får en garantikostnad på 165, som da består av regninger fra verksted som utfører det her på 175 og reduksjon i avsetning på 10. Men det er mange måter å føre det her på da. Men det er sånn man i hvert fall gjør det. Og så har du dette med usikkerhet, for eksempel om en kostnad vil komme og kostnadsstørrelse. Dirty har i lengre tid forurenset sitt nære miljø og fått flere oppfordringer fra miljøvernmyndighetene om å bedre på forholdene. Etter befaring så ble det da pålegg om opprydding, og som er kostnadsberegnet til 1 million. Bedriften har anket pålegget til en klagenemnd, endelig rettskraftig vedtak vil bli gjort i april 2011, altså et år etterpå.
Altså, det har en rettssak eller en klage fra miljøvernmyndighetene. Klager, og du vet enda ikke om du må gjøre det. Så står det her nå. Bedriftens jurist har vurdert saken og mener det er sannsynlig at bedriften taper klagesaken. Det er sannsynlig at det er over 50% sannsynlighet for at vi taper. Da må det regnskapet skal avsluttes i mars før endelig vedtak foreligger og vise et overskudd på 1 million. Og poenget er at du må avsette 1 million. Hvilken skattemessig konsekvens har den avsetningen der? Når får du fradrag for den 1 million hvis den kommer på bordet? Nettopp når den kommer på bordet ved realisasjon. Så det her vil kun medføre en utsatt skatt. Du får ikke reduksjon i betalbar skatt for en sånn avsetning. For den betinget avsetning, den er ikke realisert. Skattemessig fradraget får du når regningen ligger på bordet. Ja. Her står det litt om det. Og så står det at det medfører endring i utsatt skatt. Det vil ikke være effekt på balans på betalbar skatt. Skal bare si litt om det blir ikke mye det egentlig. Nei. NRS 5. Den skal vi ta neste gang. Der er det en del endringer. Jeg skal bare si såpass at nå er det nesten overhodet ikke tillatt med ekstraordinære poster lenger. Det er kun små foretak som har lov til å bruke det, knyttet til endring av prinsipp, prinsippendring og korrigering av vesentlig feil. Ellers så heter det ikke ekstraordinære poster lenger, det heter særlige poster og inngår i resultatet. Det er en endring som kom for en 3-4 år siden. Men vi skal se på NRS 5 og NRS 8 neste gang. Dere skal ha en oppgave til innlevingsoppgave til onsdagen, stemmer ikke? Ja. Og så ser jeg at jeg har sagt at B og C går ut, og det er greit nok. Men det er ikke noen stor sak egentlig, B og C. Jeg har også lagt ut da den oppgaven under innlevingsoppgaven i tekst, hvor jeg sier at vi har tatt korrigert B og C, slik at dere kan også svare på B og C. Det er egentlig relativt enkle spørsmål. Det ene er hvis du skal dekomponere avskrivningen. Så dere kan enten svare eksamensoppgaver sånn som opprinnelig gitt, det vil si eksamensoppgaver uten å svare på B og C, eller dere kan gå inn i fronter og hvor jeg endrer litt på teksten på B og C, som gjør at dere også tar med dem oppgaven. Det er opp til dere. Blir det godkjent uansett. Jeg har ikke kommet opp i rom. Å nei, det skal jeg sjekke opp. Ja. Nei, for det er meningen av det. Og da skal jeg også lage et notat som heter omløpsaksjer. Det siste momentet mitt da, siste notatet. Men jeg tror ikke jeg får lagt ut før til lunsj. Jeg skal love at det skal ligge her lunsj onsdag, for jeg må jobbe litt med det. Men det blir sannsynligvis ikke lagt ut før lunsj, altså innen klokka 12 på onsdag. Vanligvis har jeg ikke fått det fredagen før, men denne gangen så må jeg vente. Det heter FNO omløpsaksjer, tror jeg.